Det var fabrikkeier og banksjef Fritz Heinrich Frølich som startet norsk fyrstikkindustri. Han begynte først i Kirkegaten 34 i Kristiania i 1839. Men da lokalene ble for små, flyttet han hit til Nedre Vollgate 3, hvor vår første spesialfabrikk for fyrstikker ble opprettet i 1846. Dette ga støtet til en ganske stor industri, som på det meste omfattet over 40 fyrstikkfabrikker, riktig nok før århundreskiftet. Frølichs fabrikk ble i 1858 flyttet til Tyveholmen, men da fabrikken brant i 1861, ble den solgt og flyttet til Nittedal, derav det kjente navnet. I 1877 ble fyrstikkfabrikken ved Agnes fabrikker i Brunlandes i Vestfold opprettet, og 10 år senere ble denne fabrikken slått sammen med Nittedals, som i mellomtiden hadde flyttet til Grønvoll ved Etterstad. Ved århundreskiftet hadde fyrstikkindustrien skrumpet inn til 7 fabrikker, og i 1920-årene ble de siste fabrikkene slått sammen til 1 selskap, Bryn, Halden og Nittedals Tennstikkfabrikk AS, med produksjon ved Grønvoll og Agnes. Etter 1967 har Agnes fabrikker vært alene om å produsere fyrstikker her i landet. Splinten, den vesle ospestikka, lages ikke lenger på Agnes. Den kommer ferdig i store konteinere fra Sverige. Gjennom et rørsystem blåses splinten inn på toppen av selve fyrstikkmaskinen, hvor, enkelt sagt, et evig vandrende belte beveger seg rundt. Dette beltet er fylt av bittesmå hull, og ved et sinnrikt system blir splintene, en for en, festet i hvert sitt hull. Tidligere var det å plassere splinten håndarbeid. Den gang var det ikke noe belte, men store rammer med huller, hvor splinten ble satt for hånden. Når splinten er plassert i hullene, vandrer beltet videre til et paraffinbad, hvor splinten blir impregnert. Den flytende paraffinen skal holde en bestemt temperatur, 125 grader. Etter paraffinbadet går splinten videre for påføring av tennsats. På tvers av splintbeltet går et belte med tennsats, og på dette blir splinten dyppet. Splinten er blitt fyrstikk. Den kjemiske sammensetningen av tennsatsen er en fabrikasjonshemmelighet, men hovedbestanddelen er i alle fall svovel. Beltet med de rødhodede stikkene fortsetter videre i maskinen, nå for å tørres. Parallelt med fyrstikkfabrikasjonen foregår fremstillingen av fyrstikkeskene.
En fyrstekeske består av skuff og hylse, eller trøsk som det heter på fagspråket. Tidligere ble eskene laget av ospefiner. Nå brukes bare papp. Denne maskinen lager skuff, og den ferdige skuffen blir, i likhet med splinten, blåst gjennom et rørsystem opp i en beholder under taket. Herfra blir skuffen ristet ned på et samlebånd, hvor den, takket være tyngdekraften, alltid faller med bunnen ned. Heller ikke trøsken lages lenger på Agnes. Pappen med de to ripeflatene og navneetikettene kommer fra Sverige. Men brettingen og limingen blir gjort i denne maskinen. Den ferdige trøsken blir ført videre på et samlebånd som løper parallelt med skuffbåndet. Begge disse samlebåndene løper igjen parallelt med selve fyrstikkmaskinen. Ved enden av samlebåndene sørger et synkroniseringssystem for at hver skuff og hver trøsk blir liggende rett overfor hverandre på et nytt samlebånd. Sammen blir de transportert dit fyrstikkbåndet kommer ut av fyrstikkmaskinen. Her blir skuffene fylt. 46 fyrstikker i hver eske. En ny maskin dytter skuffen med fyrstikkene inn i trøsken. Fyrstikkesken er ferdig. Bare pakkingen gjenstår. I begynnelsen av 1970-årene var produksjonen på topp ved Agnes. Da ble det produsert 12 milliarder fyrstikker årlig. Men da engangslighteren for alvor kom på markedet, er produksjonen etter hvert sunket til en tredjedel. Ettersom nedgangen bare fortsetter, blir driften så ulønnsom at det ikke er annen utvei enn å nedlegge produksjonen.
Men enn så lenge rusler maskinene. Og selv om produksjonen holdes på et minimum, fremstilles det 48 000 fyrstikkesker i timen, eller nesten 18 millioner fyrstikker per dag. Selv om fyrstikkproduksjonen blir nedlagt her i landet, betyr det ikke at fyrstikker blir mangelvare. De kjente hjelpestikkene vil fortsatt eksistere, nå fremstilt i Sverige. Så i stedet for å eksportere fyrstikker til Sverige, og store deler av verden for øvrig, slik vi gjorde da norsk fyrstikkproduksjon var på topp, er vi nå henvist til å importere. I den verden av teknikk vi lever i dag, er ikke en fyrstikk rare greiene. Dens ytre er temmelig uanselig, og prisen er lav, da vi regner nesten ikke med verdi i det hele tatt. Likevel er den blitt til en av de mest fullkomne, mest nyttige og brukte av alle kjente oppfinnelser. Enkelte har hevdet at fyrstikken var den største velsignelsen menneskene fikk i det 19. århundre. Denne hylles til tross, det blir ikke laget fyrstikker i Norge mer.